er jeg som er bursdagstrubadur. Og jeg skal synge noen sanger for dere. Har dere lyst til det? Ja! Hei, hei, hei. Stopp, stopp, stopp. Altså, her hos meg på trommeskolen så gjør du ingenting før jeg sier det er greit. TV, det skal jeg fikse. Du, Kent, kan ikke du se på den testvideoen? Ja. Jeg tenkte jeg skulle synge en sang om det å ha ambisjoner. Har dere ambisjoner om noe? Ja! Har du det? Ja! Det er jo sånn at når man ser på en TV-butikk, så ser bildet veldig bra ut. Og det er ikke uten grunn, fordi at testvideoen er av så høy kvalitet. Grunnen til at Ambitions ble den hiten den ble, det er på grunn av trommene. Mm. Det er noe alle vet. Sjekk hudgreia der. I forhold til... Nice. Ser ganske bra ut. Da må dere være med og klappe. Kom igjen, få se! Legg merke til hvordan kicken kommer inn på en lynrask trehåg. Helt spesielt. 2, 3, 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Skal ha litt ambitions når det kommer til bildekvalitet, faktisk. Hallo, det er bursdagstrubadøren. Drammen trommeskole, du snakker med Thomas. Du, vent litt. Hei! Var det en showturné? For hvem da? Rune? Med Rune? Rudberg? Hallo! Hei! Sånne ting sier jeg bare blank nei til. Kontrakta der, den... Har jeg signert det? Må vi, så må vi. Ok. Nei, men det er greit da. Får vi bare gjøre det da. Hei. Ok, er vi klare til nok en låt? Hallo, gutta! Her sitter jo hele gjengen jo. Er dere klare til å kjøre showen mitt, eller? You're my main homie. You know that. Dette kommer til å bli så bra. Har dere øvd det? Ja, vi har øvd det. Ja. Det sitter greit. Er dere klare for å prøve? Ja! Ja, ja, få høre et skikkelig, da! Ja! Dette blir bra! Kom igjen!